Yes, folkens, har du kommet til en ny video. I dag har jeg fått den store æren av å få lov til å filme med et av Norges største og beste fotballag I Eliteserien noensinne. Laget har vunnet seriegull 2 ganger, men også vunnet Norgesmesterskapet 5 ganger. Jeg og Mjøndalen-fan, så dette blir litt sånn... Det blir tøft. Man blir med. Pelle! Pelle! Kommer nå, Martin. Kommer nå. Martin! Thank you.